morgen. Klokka er 10:15. Jeg har vært i dusjen. Pia er i dusjen nå. Jeg har lagt ut vloggen og hovedvideoen for i dag. Jeg har lagt ut bilder på Instagram. Satt på ommen så jeg skal steke et rundstykke til vårs. Og nå skal jeg også koke egg, så vi får oss litt frokost. Både jeg og Pia skal jobbe i dag, men det er noen timer til enda. Så vi får se hva vi finner på. Frem til det, jeg tror vi bare skal henge her, som det heter. Åh, Pia. Du ødelegger kunstverket vårt her. Ja. Men det er ikke, for du kan ikke fortsette å ligge på bordet. Men samtidig, det tok lang tid i går, så det er litt vondt inni meg å se at det blir ødelegget. Dagens frokost. Rundstykke med kaviar og egg. Jeg kokte også noen ekstra egg som vi kan ha i kjøleskapet. Pia skal blant annet få med seg et til lunsj om morgenen. Ja, og så trenger vi søtpotet. Det har du også. Ja. Eller den ene her er det mugg på. Ok. Er det mugg på begge? Ja. Ok. Det var teit. Men jeg tror jeg har en søtpotet hjemme hos meg. Ja. Eventuelt, ellers kan vi bare kjøpe det. Ja. Vi ser. Her er jordklarte grønnsakene. Det er en medium stor søtpotet. To gullerøtter, en halv purre, tre stilker med stangseleri. Stangseleri og purre. Ja, purre da. Jeg tror kanskje det skal være litt purre der. Kan hende at purre også ligger i en av skuffene lenger opp. Så har jeg en fin hakka løk. Fire små hvitløksfedd. Hvitløksfedd har vi det. Det skal også ligge i en av skuffene. Vi skal filme en video i morgen hvor vi skal lage linsegryta som jeg lagde i slutten av januar. Fordi det er jo... ikke sant? Det er jo... Kjøttfri tirsdag. Ja, det er kjøttfri tirsdag i morgen, så da må vi ha det. Og jeg skal også sjekke... Jeg skal også lage hummus i morgen. Vi skal dra ut litt tidligere for å gi meg innom Rusta. Pluss at Guro begynner først på jobb i dag, så jeg bare skal tusle litt rundt på ryggesenteret før jeg går ned på jobben. Så da tar vi på vår jobbuniform, men jeg gidder ikke å ta med meg skift. Føler ikke at det er nødvendig. Jeg har også glemt å ta med meg jakka mi. For dette var ikke den jeg hadde på meg i går. Og så når vi var hjemme om å hente stæsj, så glemte jeg å ta med meg jakken. Men den her er jo absolutt varm nok, det er ikke det. Men jeg føler meg nesten litt sånn rar når jeg ikke holder meg den kåpa mi lenger. Jeg skal overleve med den her også, men det kan hende jeg tar med meg kåpa i morgen, når jeg og Guro drar hjemme om for å hente noe greier til filminga på onsdagen. Den fjæra også var veldig fin. Den. Eller den My Happy Place. Men nå har jeg liksom, jeg har nok til den veggen. Vi fant Disney puslespill med 40 000 biter. Ark og Mokandel. Vi har ikke tørt å skrive hvor dyrt det er engang, men Pia fant ut at hun ønsket seg sånn. Da er det klart for jobb. Pia ble igjen på ryggesenteret, for hun begynner ikke på jobb før om en time. Og så, da ses vi i kveld når vi er ferdige på jobb. Nå er vi ikke ferdige på jobb før klokka 8 i kveld, så da ses vi da. Gode nyheter, folkens. Pia har funnet måleskje jeg ikke har. Så hun har kjøpt i gave til meg fra eBay. Du har en kopp, en halv kopp, en tredjedels kopp, en fjerdedels kopp og en åttendels kopp. Og jeg bare synes de var så utrolig fine. Dere vet jo hvordan jeg føler angående måleskjer. Bind. Måtte ha bind i dag. Ja da. Og så på Europris før helgen så fant vi den. For vi skulle egentlig se på film sammen med mamma i går. Men siden vi puslet i stedet så... ble ikke det nå, men vi fant den her som er en sånn popcorn movie star, som er sånn, skal vi se, her kan dere se hvordan man gjør det, for det du får da i sånn, det ender opp i en sånn boks som du får på kinoen. Så det var greit, jeg tror det kostet, hva da, 20 kroner eller sånt? Ja, det var noe sånt nå. Så det var ikke så dyrt. Så det her må vi teste. Kjekt. Er du sliten? Mhm. Føler som at ansiktet mitt brenner, det er så varm i ansiktet.
Ja, du er veldig rød i ansiktet da. Ja. Fordi du er sliten? Mhm. Ser jeg opplagt ut? Ja, kjempefett. Antageligvis like opplagt som jeg ser ut, men jeg må bare se at jeg nesten sitter og sover. Ja, men klokka er jo 10:30 da. Ja. Så jeg tenkte egentlig å si natta. Ja. Snart. Mhm. Jeg har kledd på meg, for at jeg holder på med frysejern. Men det tror jeg er fordi at jeg synes det, nei, ikke fordi jeg synes det er, fordi jeg er trøtt. Derfor så tror jeg synes det er kaldt. Både jeg og Gud sitter her nå liksom nesten og sovner over bordet bare. Vi lener oss bare lengre og lengre ned. Så vi kan vel egentlig trygt si at vi kommer til å gå og legge vår snart. Ja. Det tror jeg ikke er noe hemmelighet. Skal du komme rundt her så vi sier natta, eller? Jeg kan komme rundt. Så går vi rundt. Men i nebbebusk. Hvis du tar og så holder den, for at da... Du har ikke noen bursdager nå? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Så da sier vi natta, folkens. Vi er tilbake i morgen. Jopp. Ja. Vi håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Natta!